Hallo, hallo YouTube, og velkommen til Luddelaben episode 8. I dag skal vi se på en mod som heter Slimeland mod. Jeg har gjort klart alt her inne. Dette her sånn adder faktisk inn en rekke nye slimes til spillet, og et par nye strukturer, altså noen nye bygninger, sånn som du finner i rundt i verden, rett og slett. Jeg kommer ikke til å vise frem disse bygningene, for de vil jeg at dere eventuelt skal finne selv, hvis dere er interessert i moden og synes den ser bra ut. Så kan dere se på det selv, da. Jeg tenkte å starte med disse fem slimes her. De dropper i hvert fall hver sin sånn gel, etter hvilken farge de er, da. Jeg bare tar frem et sverd. Skal vi se. Sånn, vet du. Disse er sånn spawner da rundt i verden, og... Oi, nå har jeg på peaceful. Veldig dumt av meg. Her har vi en green slime, den poisoner deg selvfølgelig, og den dropper jo da den grønne... Nå skal det i hvert fall droppe den grønne greia. Skal vi se, vi må bare spawne inn noen flere, og så kommer den sikkert etter hvert. Jeg vet ikke om jeg har fått noe... Der er det en sånn grønn. Sånn, så har dere sett at de dropper det i hvert fall. Jeg tror jeg bare dreper alle, for de kommer til å bli så plagsomme å ha her, merker jeg. Så jeg tror vi bare slakter de sånn, så vi er ferdige med de. De har ganske mye liv da, det la dere sikkert merke til. Og de er ganske mye farligere enn vanlige slimes, fordi de poisoner deg i tillegg, ikke sant? Her har vi yellow slime. De dropper da de gule greiene, selvfølgelig, og... Ja, de er vel egentlig ikke sånn spesielt farlige, det er de ikke, altså. De knuser jo med en gang. Yo! Noobs! Her er red slime. Jeg dropper da de røde orbsa, selvfølgelig. Jeg fikk ingen, men de gjør det. Tro meg, folkens, tro meg. Neida, dere må tro meg på den. Dette er blå slime. Jeg dropper da de blåe. Der ser vi de, faktisk. De blå... Og hva heter det? Gel. Hvis dere lurer på hva dere kan bruke gels til, så kommer jeg til det senere i modden. Det er egentlig ganske fett det du bruker dem til. Eller, fett og fett. Det er jo litt teit, slash dumt, slash veldig morsomt. oi, den vending maskinen der, sånn er veldig kul. Men den er bare til pynt, har jeg funnet ut. Den gjør ikke stort, egentlig. Men til slutt har vi orange slime som dropper orange gel. Jeg kan prøve å få en større en. Sånn, der kan dere se en. Handsome shit. Og så slakter vi en. Vil ikke ha noe med han å gjøre, vet du. Han er teit og dum. Alt det der. Sånn. Nei, kommer et skjellet og nå. Ødelegger du alt. Oi, sånn. Jeg tror du bare kaster inn alt det her sånn igjen. Jeg setter ikke de i riktig rekkefølge. Men det er de. De dropper disse gels, altså. Her sånn har vi litt sånn spesielle type slimes. Old man slime, han er veldig morsom. Men vi har camo slime, snow slime cave, under slime, cactus ice, fairy slime, turtle slime, som er faktisk veldig kul. Det er en ninja turtles slime, faktisk. Her har vi denne camo slimen. Den dropper jo da... logs, som dere sikkert ser som han har kamuflert som, da. Den er veldig, veldig, veldig kul. Droppet han ikke noen logs? Der er logs! Yeah, getting wood! Sånn får man den energimenten. Med style! Oi, det var litt sånn lag. Ja, vi kan ta snow slime. Som da, selvfølgelig, snøer ned alt sammen! Slutt! Slutt! Det er det han gjør, det er liksom det han lever for. Og så dropper han selvfølgelig snøblokker av alle ting. Det er veldig teit. Jeg liker ikke at han lager snø etter seg, fordi det er så irriterende å rydde opp igjen. Sånn. Her har vi cave slime. Dumme dritten. Han spawner, eller dropper cobblestone. Under slime. Ser veldig kul ut. Men er han så kul? Han må droppe noe han også. Jeg er egentlig ikke helt sikker på hva han dropper for noe. Åh, flint. Cactus slime vet vi alle hva han dropper, selvfølgelig. Han dropper dirt. Neida, han dropper selvfølgelig kaktus. Der fikk vi kaktus. Ice slime, som er faktisk en ice climber, hvis dere har spilt det spillet. Det ser han lignende på han.
Det er litt sånn kult. Det har liksom det samme utseende som Ice Climbers. Jeg klarer ikke å snakke engelsk heller. Fairy Slime, han ja, setter alt for fyr, holdt jeg på å si. Det skulle jeg kanskje sagt ifra. Oi, shit. Han var farligere enn jeg trodde. Da forsvant han. Jeg droppet Netherrack, som dere sikkert så, men det brant opp. Shit, hva skjer her? Hva skjer her? Ok, drepte ikke alle de blå slimene. Nei, de er selvfølgelig spånet. For de spåner jo rundt i verden. Det er jo greia. Ok. I see. Jeg tror vi bare legger fra oss alle de der. Inntil videre. Skal vi se, nå har vi den, den og den. Jeg har heller ikke tatt Turtle Slimen, men jeg tenkte å vente litt med den, holdt jeg på å si. Her har vi, hva heter han? Foot Solider heter han her. Og den dropper disse her, som er ninja-stjerner. Litt sånn OP. Mumi Slime, de spawner i den nye strukturen som kommer med modden. En av de nye strukturerne som er veldig awesome. Det er også en ny slime-boss med i den nye strukturen, som vi kommer til senere. Her har vi Old Man Slime. Han sier sånne quotes, sånn som Eastbound Peninsula is the secret. Show this to the old woman. Take any road you want. Don't go to dislike smoke. Ja, et eller annet. Litt sånn rare mann, kan du vel si. Vi tok oss opp på Mumi. Men det som er awesome med det er at de her har faktisk alle Ninja Turtles fargene. Er ikke det fett, eller? Og de spawner i en av de nye strukturerne, som er en kloak, faktisk. Der kan du finne disse Ninja Turtles slimesa, som er dritkule. Jeg digger de. De er så... Ah, ja, pizza, selvfølgelig. Pizza. Det er en av de nye, hva skal vi si, matgreiene som kommer med modden nå. Da har vi... Oi, lå det ingenting oppi der? Det var veldig teit. Jo, her har vi de siste, hva skal vi si, litt spesielle slimes av disse her også. Her har vi Duck Slime, som er fra Back to the Future, rett og slett. Marty, is that you? Det er basert på Back to the Future, Duck fra Back to the Future-filmen da. 1.21 gigawatts. Self-lacing shoelaces. Ja. Han er teit dock, altså. Og så har vi Mario og Luigi Slimes. Se på det her. Se, det er så kult. Det er litt teit også, men det er altså veldig kult. Mario og Luigi Slimes. Det er litt sånn da, sånt. Og til slutt så har vi... Slutt å spawn, dumme... Til slutt har vi masse villagers, de ser selvfølgelig veldig annerledes ut, og de kan bare trade disse red gelsa og blue gelsa mot forskjellige ting, rett og slett. Vi kommer tilbake til det senere. Jeg må bare drepe de her. Jeg hater slimes. De kan jo for så vidt få lov til å leve her også, men så stille er jeg ikke. Sånn, jeg fikk i hvert fall drept igjen. Creeperne tror jeg ikke jeg tør å ta sjansen på å slå. Da kaster vi alt der oppi her vi, så blir vi kvittet. Her har vi den ene bossen som spawner den nye strukturen, som sagt. Jeg tror vi tar den, ja vi kan godt ta den nå. Den er ganske OP, altså den spawner kun i den ene strukturen, og den dropper syke ting, sånn som diamonds for eksempel, dropper den. Og den er litt stor. Der har vi den. Og den har bossbar og alt det greiene her, du bare slakter ned, altså... Den er veldig sterk, hvis du går i survival mode, regner jeg med. Jeg har egentlig ikke prøvd å slåss mot den. Oi, skal vi se. Jeg kan jo egentlig bare game mode... Oi, nå skriver jeg det feil. Game mode 0. Kan vi se om han er noe test. Kom igjen da. Bring it, bring it, bring it. Ok, han var egentlig ikke så sterk som det jeg trodde. Kom igjen da. Slimopatra, som er en Cleopatra-parodi, selvfølgelig. Det tror jeg alle har skjedd til. Jeg har snart tatt den. Jeg har snart tatt den nå. Kom igjen! Åh.
Og så blir mindre og mer rope, faktisk. Jeg synes jeg blir farligere da. Men her har vi diamonds. Den, alle sammen dropper diamonds også, det er helt sykt. Og så dropper han forskjellige gels i forskjellige farger, holdt jeg på å si. Shit, de er farlige, de der også. Jeg tør ikke mer. Ligger da, ba. Ok. Game mode. Igjen. Sånn. Nå er jeg ikke redd for de. Og de er sikkert ikke redd for meg, heller. Men den er veldig mye farligere når han... Når du først har drept den i den store formen sin, holdt jeg på å si. Kom igjen, da. Kom her, da. Kom her, da. Lille Trille, du er dum. Nå tar vi en. More diamonds. Ga meg en effekt. Ja, vi trenger vel egentlig ikke å slakte hele greia. Det tar litt sånn tid og er litt sjeldent å se på, sikkert. Oi, skal vi se. Der kom han inn. Ja, stikka dere slimes. Stikka, herregud. Her har vi dumme skjelettet. Du er ikke en del av denne moden. Legger vi slime og patra ned der igjen, vi. Her har vi det som er litt avsomt. Her har vi blueberry jam sandwich, som man får ut av blueberry jam. Og du legger brød ved siden av blueberry jam, rett og slett i crafting table, og da kan du få sandwichen. Jam jar kan man crafte bare med glass og planker, rett og slett. Banana. Vent, det var litt... Jeg har ikke vist fra monkey slime. Det, nå kommer jeg på det. For det er en til. Og den dropper bananas, selvfølgelig. Her har vi den. Og der dropper han banan. Som er en av de nye food-sheeten. Pizza slice droppes av Ninja Turtles, selvfølgelig. Og her har vi nye armor-settet. Som man får tak i ved å trade med villagers. Kitanaen får vi av nenemobben, og... Eller ninja-sterne får man gjennom mobben, og slime-katana må man crafte, rett og slett. Det jeg ikke har vist frem nå, er kanskje noe av det kuleste ever. Eller, så kult er det vel ikke. Skal vi se. Toggle downfall. Jeg orker ikke snø. Det er litt sånn kjedelig. Og jeg kan forresten ta time set 0 også. Men... Jo, disse scrollsa er så awesome at det ikke går an. De finner man da i dungeons og så videre som blir lagt inn i spillet. Og skal vi se, vi bare gjør sånn vi. Man kan nå crafte sin egen lille landsby, eller hva man skal kalle det. Her har man scrollhouse smallest. Oi, det fungerer ikke sånn. Der skjer. Her har vi et lite hus. De kommer også med villagers selvfølgelig. Der ser vi en Jimmy, som traded church. Oi, sånn. Dere har sett disse husene her før, altså fordi jeg er... Oi. Fordi jeg er jo kind of med i Vanilla Minecraft også. Bare at her sånn er det slime som spawner inn nå. Som er veldig kult. Her har vi det største huset. Bam! Det er litt kult. Thomas. Max. Raw slime ingot. Tradery. Jeg har ikke vist frem church. Dere har jo sikkert sett churchen, men jeg spawner frem for det. Det er church. Biblioteket. Som vanlig ser det slik ut. The blacksmith ser slik ut som vanlig, og kommer ikke med loot, merke nok, i denne modden. Så det kan man ikke få. Og til slutt har vi well, som er bare denne teite brønnen som alltid kommer i en village. Men dette er huset altså som man kan spåne fram. Det er litt sånn fett. Det som også kommer med moden, som ikke faktisk synes her, det er litt sånn teit. Men jeg la merke til det i sted. Når jeg søkte på slime her, så kommer disse her opp. Slimery 1, Slimery 2 og Slimery 3. Jeg er veldig usikker på hva de gjør. Det aner jeg faktisk ikke, men jeg synes de var veldig... Jeg synes det var litt rært at de kom opp, liksom. Oi, shit, nå bleeder de. Nå bleeder de her. Hva skjer? Ok, det kommer til å bli fullt av slimes rundt i luddelaben. Jeg tror vi må gå og rydde opp i det her etterpå. jo, det er også en ny type village-hus som kommer i villagene som spawner rundt i verden. Altså de normale villagene som bare kommer automatisk inn når du lager Minecraft-verden.
Og det er et veldig kult og svært hus. Jeg kommer ikke til å vise frem noen av disse strukturerne som sagt, så de må dere se på selv. Men dette her sånn har faktisk vært alt fra moden. Hvis du vil ta en titt på den selv, så ligger download-linken i beskrivelsen. Og den letteste måten for meg å rydde opp her, vil kanskje bare gjøre sånn. Ja. Yes, husk å trykke like, folkens. Husk å foreslå flere mods som jeg skal teste ut. Så snakkes vi neste gang. Ha det bra!